Ja, detta var vel midtimoppgaven nå. To oppgaver, det var piece of cake, ikke jeg? Bare for å repetere da, en del kjente begrep fra før. Det er ofte sånn at når vi går hjem til her, så får dere ikke løsninger her og nå. Men den blir lagt ut i fronter, løsningene etterpå. Så alt blir lagt ut i fronter, men av og til er det sånn at dere får en papirvariant hos meg, så vi har tatt ut svaret, og så legger bare inn en versjon med løsning da. Første oppgave var et selskap var stiftet i fjor, i 2012. Og så har vi regnskapet her, og så var det dette med å kunne lese av, dette er mange som ikke kan, å kunne lese av resultatet i fjor. Resultatet i år, det har dere, 1050. Hvor mye var utbytte for i år? Eller 1,050 millioner utbytte for i år, det finner vi under kortsiktig gjeld, sant? Beskjedene 80. Det vil si at av det som inngår i annen egenkapital, 24,51, hvor mye kommer fra i år? 1,050 minus 80. Enig? Samt for det er satt av, slik at det som kommer fra egenkapitalen, det er 1050, som du sa, 1,050 millioner, men du må trekke frem 80 utbytte for i år. Hvor mye blir det da? I så dårlig sånn, 970 blir det. Og det vil si at resten av annen egenkapital, 9 av 970, må komme fra i fjor. Blir det 15... Jeg så det. 1,1451. Ja, 1,481. Håper at det samsvarer med svaret mitt her nede da. Ser dere det som står her, så noenlunde? 1,481. Sånn, kongruensprinsippet. Her har vi bare to års historie, som er de to siste årene. Ok? Enkelt. Hva skjer? Ja, håper det. Men det er viktig, for det er utrolig mange som ikke har skjønnet dette her, altså. Egentlig, det eksempelet vi hadde i forrige time, en ganske god situasjon på det. Hvorfor i verden eier vi 120 000, vi bare spøtta inn 100? Jo, det var at vi hadde tjent 14, og så har vi utsatt, har ikke betalt skatten enda, dermed så har vi på en måte tjent mer. Så den beste måten hva er den beste måten å skaffe seg egenkapital på? I et selskap, det er selvsagt å tjene penger. For du kan jo fort overstige det som er skutt inn som aksjekapital. Ok, så var det spørsmål 2. Utlignet skatt, ja det her foregriper det vi skal ha nå etterpå da. Tok dere den her? Klarte dere den her? For nå, altså vi går litt tidlig her nå, vi skal ha litt grunnigere når det gjelder skatt i dag, resten i dag og senere, og enda mer på torsdagen. Så her er jeg foregrepet litt, men dette er sånn typisk eksamensoppgave. Utlignet skatt for 2012 ble nøyaktig lik avsatt betalbar skatt for 2012. Altså var ingen bom i fjor. Beregn permanente forskjeller. Hæ? Ja? Fikk du? 13,900. Nei. Ja, spørs om du har ganget med 28, er du, i stedet for å ta... I stedet for å dele på. Altså, poenget er... Det er greit at dere stresser... Altså, vi har ikke gått hjem til dette enda. Dere har sikkert gjort det med Oddbjørn før, da. Men dette her skal vi se mye på. Det er nemlig, hvorfor blir skattekostnaden forskjellig fra det forventet? Altså, hvis verden er ukomplisert... Det står i oppgave her at det står en plass at det er 28% skatt. Hvis livet er ukomplisert, så er jo skatten 28% av resultat før skatt. Altså det vi forventer i skatt her, forventet skatt av et resultat før skatt på 1,5 millioner, det er 420 000. 28%. Det forventer vi. Er dere med på den? Det er ikke greit her, for nå foregriper vi det vi skal ha på torsdagen, men det er bare flott. Og så blir det 450. Hvorfor i verden blir det 450 da? Den blir høyere enn det vi trodde. Og så får vi opplyst at en av kildene til at den blir høyere, at vi bomma i fjor, den er null. Da må differansen på 30 000 komme fra permanente forskjeller. Hva er permanente forskjeller for noe? Ja, det står faktisk i regnskapsstandarden. Men det er jo sånne ting som ikke fraktberettiget kostnader, for eksempel representasjon, gaver og en del sånne ting.
som du ikke får fradrag for skattemessig, selv om du får fradrag for det regnskapsmessig. Og effekten av disse har vært 30.000. Det vil si at da må den permanente forskjellen ha vært 30.000 delt på 0,28 og bli 107.000 eller noe sånt. 107.000. Skal jeg prøve å illustrere dette? Dette kommer vi mye tilbake til, men nå har vi på en måte vært innom de mest, to av de mest sentrale tingene når det gjelder skatter. Det er at vi har to kilder til at forventet skatt er ulik virkelig skatt, og det ene er bom i fjor, og det andre er permanente forskjeller. For å si det sånn, det forventet her, det er at du har et resultat for skatt på 1,100. Og så har du noe som heter permanente forskjeller, for eksempel gaver eller ikke fradragsberettigede kostnader. Hvis nå den var null, så ville det vi kaller for grunnlag betalbar skatt. Har du hørt den navnet før? Eller har dere vant med å bruke begrepet skattemessig resultat? Skattemessig resultat? Ja. Da gjør vi det. Da vil det skattemessig resultat fortsatt være 1500. Og betalbar skatt 420. Ja, nå er ikke betalbar skatt der da, det splitter seg på USA-skatt og betalbar skatt, men jeg har ikke noe å si. Det som skjer her, det er at selskapet starter med 1500, men så har de har en del kostnader som skattelova sier at unnskyld, de kostnadene, ok, det er greit nok at dere har bokført dem i regnskapet, og at eierne av selskapet er villige til at dere får dekket dem, men de godtas ikke når vi skal beregne den skatten selskapet skal betale. Dette er så tvilsomme kostnader, at selv om, la oss si at direktøren har vært på en hurratur på 107.000, eller tatt vært spandabel og tatt hele gjengen på seilet, spandert altså representasjon for 107.000, så kommer vi med regninger, og selskapet de sier at ok, du får dekt, vi skal betale det, her vi, ingen problem med det. Men så sier skattelova at den type kostnader får du ikke fradrag for. Du må plusse dem på igjen, slik at du får 1617, og da får du 1607, og da får du en skatt som er 30.000 høyere. Da får du 450. Det er en permanent forskjell. Dette kommer mye tilbake til, men det var greit å få prøvd det litt nå. Ja. Og så, men altså, egentlig der har jeg ikke tatt hensyn til, differansen mellom betalbar skatt og USA skatt, da, men det skal vi se på nå. Hva var USA skatt i balansen per 31.12 2012? Går vekk med jøken der da. Hva består årets skattekostnad av her på 450.000? Hvordan finner vi splittingen av den? Årets skattekostnad på 450.000 består egentlig av tre element. Nemlig betalbar skatt på 400-700 og endring USA-skatt, men og bom i fjor. Bom i fjor er null, så her består årets skattekostnad egentlig bare to element, nemlig årets betalbar skatt og endring USA-skatt på 49.300. Vi har UB her oppe på 148.400, ja. Den står her oppe. 197.700.
Og så vet vi at det har vært en økning i løpet av året på 49 000. Så da må USA skatt for ett år siden vært 148. 400. Er det greit det her? Altså, poenget er at, altså egentlig så oppgaven her kanskje litt tidligere, i og med at vi ikke har tatt skatt enda, men det er innmari greit å ta det, for når det gjelder skatt nå, som vi skal se på enten i dag eller bli torsdagen, så er det tre viktige sammenhenger, og to av dem vi har allerede tatt. Den ene sammenhengen er at årets skattekostnad består av tre element. Betalbar skatt, endring av skatt og bom i fjor. Og den andre sammenhengen, det er at differansen mellom forventet skatt og den virkelige skattekostnaden består av to element, bom i fjor og permanente forskjeller. Og så en tredje mulighet også, den skal vi se på, den litt mer komplisert. Ja. Vi skal gå nærmere inn på dette med skatt senere, og da skal vi bruke eksempler her, men jeg kjører såpass tidlig, for at dere har jo hatt skatt før. Løsningen den legger ut her i hvis dere ser her så er det noe som heter laget midtime 200 der legger både oppgavene og løsningene er det greit? Slik at alle løsningene på så her legger ut der både oppgave og løsning slik at de bruker ikke en løsning midtime de legger alt under midtime den der kan egentlig tas bort greit? Vi hadde en midtime til, og det var den her med Ditlef. Som da ble stiftet i 2013. Regnskapet 2013 før årsavslutning viste som det her. Resultat for skatt er 1 million, eller 1000 kan vi godt si. Og så ser vi her at det her er ikke disponert. Regnskapet er ikke disponert. Før avslutning, beregning av skatt og utbytte ser sånn ut. Og vi ser at vi har et resultat for skatt på 1 million, eller 1000. Så ser vi også at det er differanse mellom sum eiendeler og sum egenkapital gjeld på 1000. Slik at differansen mellom resultat for skatt er lik differansen mellom sum eiendeler og sum egenkapital gjeld. Det var det vi var innom i første timen. Så står det, selskapet ingen finanspåstav, ingen permanente forskjeller i 2013. Bruk 28% skatt, og du skal avslutte regnskapet. Ja, resultat for skatt er en... Ja, verdien av egenproduserte varer... Ja, så står det i tillegg, ja. Jeg mente at det var en kateter. Verdien av egenproduserte varer i balansen vurdert til full tilgangskostnad. Og der har vi altså dem på 500. Og så står det, men skattemessig verdi av varene er 400. Det ble stiftet, ja. 400. Det eksisterer ikke midler på balanseforskjeller i andre poster enn egenproduserte ferdigvarer. Altså... Det er kanskje vanskelig det her, for det har vært en sommer imellom. Og vi skal ta dette her grunnig når det gjelder skatt, altså. Men hva er poenget her at vi har... Dere har hørt om midlertidige forskjeller før. Begrep, bruker dere midlertidige balanseforskjeller som begrep, eller bruker dere midlertidige forskjeller? Balanseforskjeller, MBF. Ja. Hva er regnskapsmessig verdi her på disse varene? Korrekt. Altså, jeg bruker et sånt skjema der jeg setter regnskapsmessig verdi, og dette her er egentilvirket ferdigvarer, eller noe sånt. Jeg skal kalle det egenproduserte ferdigvarer. 500, ja. Skattemessig verdi. 400. Og MBF er 100. Og USA-skatt er, ja, her bruker jeg 28 da. 28%.
Ok, hva er resultat? Før skatt her. Den er 1000. Og hva skjer så? Jo, vi har en endring. Midlertidige balanseforskjeller. Jeg tror de kommer bruke mye MF etter hvert, altså. For det er det som står i god regnskapsskikk. Det som skjer her er at vi kostnadsfører 100 mer. Vi har en endring midlertidig forskjell på 100. Og vi har en grunnlag betalbar skatt. Nei, unnskyld, dere kalte det skattemessig resultat, dere. Det, ja, skattemessig resultat på 900. Og en betalbar skatt på 252. Hvordan er vi forventet skatt og betalbar skatt og virkelig skattkostnad der da? Den er lik, fordi at vi har ingen permanente forskjeller. Har vi bom i fjor her? Hvorfor ikke? Det er korrekt. For vi ble stiftet i år. Sånn, da kan vi ikke ha bom i fjor. Vi har ingen bom i fjor, vi har ingen permanente forskjeller. Da er forventet skatt lik virkelig skatt, og den er lik resultat før skatt på 1 million ganger 28%, 280. Så skattkostnaden, den kan vi beregne med en gang. Og det er ofte at vi lærer dere til da, å beregne den ganske kjapt, slik at dere har kontroll på den. Starte der gjerne i oppgave. Vi kommer mye tilbake av dette når vi kommer tilbake til skatten. Består av betalbar skatt. Ja. Betalbar skatt på 252 og endring USA skatt IB på 0 og UB på 28 der borte og bom i fjor er jo 0. Så årsavslutningen blir, jeg vet ikke om jeg viser den på posteringsnivå da, men jo, det er gjort. Her har vi så enkelt som denne. Poenget er at resultat, ser dere nå, kjenn dere igjen den formen dere gjør det på, måten gjør det på. Alle resultatkontoene her, alle balansene der. Vi vet at der oppe, før vi gjør korreksjonene nå, så har vi et resultat før skatt på 1 million. Altså resultatet viser sum, restkonti er lik kredit 1000. Hvor mye er sum balansekonti her oppe? Nei, det var for sent da. Jeg begynte å lure her, ikke? Jeg får hjelpe med. Hvor mye er sum balansekonti? Alle enhetspostene, hva er den for noe? Debitposter pluss. Enig? Alle gjeldspostene er kreditposter minus. Pluss 5000 minus 4000. Det klarer dere, sant? Det er pluss 1000. Debet 1000. Før vi gjennomfører avslutningsposteringene våre. Og nå kjenner dere igjen måten å gjøre det på. Her har jeg vist den posteringene. Samme form som i stad. Her står det altså kredit 1000 fra før. Og så debiterer i her 1000. Da blir summeresultatkonti etter det her 0.
balansekontoen, der står det debet 3000 fra før. Så krediterer balansekontoen til sammen med 1000. Den går i null. Regnskapet er avsluttet. Det eneste utfordringen her, altså poenget er at du vet at skatten er 280, for da permanente forskjell lik null, og du har ingen bom i fjor. Men utfordringen består jo da å splitte den her i betalbar skatt og utsatt skatt. Og da må du altså opp med den overgangen her, som jeg vet dere har hatt en god del om før. Vi skal komme tilbake til dette med skatt. Vi skal bruke nesten hele torsdagen på det, for å plassere det. Men poenget er at selv om du egentlig, i prinsippet, har en skattekostnad på 280, så slipper du på grunn av reglene i skatteloven, som er litt annet når det gjelder å verdsette varer og sånn, så holder det faktisk med å betale bare 252 nå, men resten må du betale senere. Så selv om du bare skal betale 252 av årets resultat, så må du likevel avsette den siste 28 for å beregne også for den fremtidige skatten, den utsatte skatten. Og den skal vi se på nå, fordi at vi går over til 2014. Jeg skjønner, det er greit nok at det er en begrep, delbegrep som flyger rundt enda, men vi kommer, kanskje noen har den på plass allerede, og vi skal få den på plass. For så kommer vi til 2014. Grunnet sykdom avsluttet selskapet virksomhet i 2014, og alt varelager ble solgt ut. Endelig avvikling fant sted i 2014. Skatteoppgjøret for 2013, som selskapet fikk i oktober 2014, viste at selskapet måtte betale 262 i skatt for 2013, hvilket selskapet gjorde. Hva ble bom i fjor? Selskapet måtte betale 262 i skatt. 10. Og hvilken vei da? Betale mer enn det man hadde satt av i fjor. Det gjør at årets skattekostnader blir 10 høyere enn forventet. Vil du komme med på den? Bommen i fjor ble 10. 10 for lite satt av i fjor. Det må vi belaste årets skattekostnad. Og det gjør at forventet skatt, vet vi allerede nå, blir 10 høyere enn det vi beregnet. Det vi forventet. Ok, så at selskapet har et resultat for skatt på 300. De har solgt ut varene sine. Ser dere resultatet fra i fjor? Går inn der. Utsatt skatt. Går inn her. Poenget er at selskapet altså har ikke avsluttet. Men vi har et resultat for skatt på 300. Hvordan ser vi at det ikke er avsluttet? Jo, for sum eiendeler er 300 høyere enn sum innkapital gjeld. 1548 kontra 1248 stemmer med resultat for skatt på 300. Da kommer spørsmålet mitt. Hva blir årets skattekostnad? Hva blir forventet skattekostnad? Det kan dere. Hva blir forventet skattekostnad med 28% skatt? 84. Helt korrekt, 84. Hva blir den virkelig da? På grunn av bommen i fjor, så blir den 94. Ok. Da setter vi opp denne her. Skattekostnad, vet den blir 94. Det er en liten forutsetning til. Ingen permanente forskjeller. Da blir det 94. Ok. Men så er splitten på seg to her da. Hvordan er det med den? Hva blir betalbar skatt? Og hva blir endring utsatt skatt da?
Dette er midlertidig forskjell fra i fjor. Enig? Altså, ikke fortvil om det her, ikke sitt på plass enda, for dette her skal vi, det er dette vi skal holde på med på torsdagen. Men bare lyst til å, jeg bruker å si det at det beste utgangspunktet for å lære, det er frustrasjon. Så nå kan jeg være litt frustrert nå, frem til torsdagen, så faller ting på plass. Ja, ja, men det, ja, men sann min ord, det, frustrasjon er beste utgangspunktet for å lære, så får vi ting på plass etter hvert. De oppgavene her strekker seg litt høyt i forhold til at vi er litt tidlig ute, men det er egentlig innenfor det dere har hatt før. Skal vi se hvor suverent det vil du kreve til? Dette er 2013. Er dere enige? Da var det sånn. 2014, hvordan ser det ut da? Eller 31.12. da? Hvordan ser det ut 31.12? Jeg ser det ikke ut i hele tatt da. For selskapet er jo slettet. Hva er FV da? Vi har ikke noe igjen. Selskapet. Den er null, og den er null, og den er null. Dette er viktig å få fram, at balanseelementet USA skatt, resultatelementet endring USA skatt. Nå skal vi føre dette her i 2014. Hvor mye USA skatt hadde vi som IB når vi gikk inn i 2014? Hadde en USA skatt her på 28, er dere enige? Det står her oppe. Hvor mye skal vi ha etter utgangen av året? Vi skal ned i null. Hvordan går vi fra kredit 28 til null? Debitere. Hva er motposten av en debit? Kredit. Vi får altså en endring ut av skatt på kredit 28 her. For å bli betalbar skatt da, nå er hovedregningen igjen da. 84. 112 blir det. Jeg tror det. Jeg så ikke, jeg tror det. 222 minus 28, ja. Helt dårlig på hovedregning, men jeg kan finne ut av det her. Ja, det stemmer. Altså, poenget er jo at vi må plusse på igjen den midler, den utsettingen av den skatten på 100 fra år 1 får vi utsatt til beskatning i slettingsåret, altså avviklingsåret 2014. Så det vi har der, resultat før skatt pluss endring midlertidige forskjeller, motsatt vei. Og da får vi grunnlag betalbar skatt, 112, 28, 10. Vi sa jo at summen var 300. Her ser dere at vi til sammen, hvis jeg har gjort ting rett her, så har jeg kreditert resultatregnskapet. Nei, det er kredit 300. Summen er kredit 300 i resultatkontoen. Jeg har debitert, da har den gått i null. Netto balansekonto var 1548 minus 1248. Debit 300. Balansekontoen. Her har jeg netto kredit 300. Regnskapet ferdig avsluttet. Hvor mye har selskapet gått i overskudd med i løpet av, i sum av de to årene? Før skatt. Hva er det?
Ja, hvordan skal jeg gjøre det? Hvor mye har selskapet gått med overskudd, resultat før skatt, i løpet av to årene? 1300 kroner. Enig? Hvor mye er 1300 ganger 28? 280 pluss 84 blir 364 blir det. Altså 2013-2014. Sum for de to årene. Resultat før skatt er 1300, altså 13.000. Forventet resultat ville da vært forventet skatt, mener jeg.